Red Rocks. Det her? Nei, det er ikke, det er ikke noe spesielt. Du kan kjøpe det, du kan få en sånn hvis du vil også. Men du trenger ikke, du kan, det er liksom, du trenger ikke. Nei, vet du, jeg må slutte å reklamere for meg selv. Jeg har blitt helt sell out, jeg. Og dette? Jeg elsker jenteskjorta her. Den er helt fantastisk. Å, se på Mumieperlios. Folk kan få det alt. Du kan få den, eller den her. Masse andre t-skjorter. www.shop.spreadshirt.no/murderrocks. Link i beskrivelsen. Jeg aner ikke hvor kult det er å ha en egen t-skjorte med katten sine på. Jeg kommer til å bruke den t-skjorte hver dag. Selv om den t-skjorten, det her er veldig kul, så liker jeg den her bedre. Oi. Retard Alert Nation, I'm your host, Murderrox. Hei alle sammen, velkommen til en annen episode med Pisspreik, nummer 24. Hei alle sammen. Hva faen? I alle dager har jeg skjønt den gitarne. Hei alle sammen, velkommen til Pisspreik nummer 24. Jeg skal lese kommentarer. Som gjør vanligvis på dette showet. Klar plott i Harry Potter så kort som mulig. En dag når Harry Potter lå og sov under sin seng, kom det, da regnet det, og det var mørkt. Men så plutselig den natten kom trollmannen Voldemort, og han hadde ikke gode hensikter i minne. Vogneksport. Trollmann Vogneksport AS kom inn til Harrys sitt rom og risset inn et lyn i panna hans med sin tryllestav. Den dagen ble Harry Potter kjent som Line McQueen, men lynet ga han andre mulige. Men lynet ga han andre egenskaper. Tryllestaven til pokekort ga mange av ga han magi. Og denne magien gjorde at han kunne gå på skolen. Og der møtte han hans livskjærlighet Hermine Dahl og Pondus. Sammen gjorde disse tenåringene underverker med sin magi. De stoppet blant annet global oppvarming. De klarte å nedkjempe i ISIS. De drepte mysteriekammeret. De drepte de vise stein. De drepte Jillstein. De drepte fangen fra Skaban. De drepte ildbegere. Men det kom en utfordring som møtte dem, som ikke var så lett. En dag når de gikk på skolen og hadde geografitime, kom den kjente trollmann Groldegrort tilbake. Den onde trollmann Groldegrort drepte rektoren på skolen, Grumlegur. Men det skulle han ikke ha gjort, for da våknet trollstaven Gollum til livet. Trollstaven Gollum hadde krefter som gjorde det var ikke bra i hvert fall. Men den eneste måten våre tre helter, Line McQueen, Hermine og Pondus, folka kunne drepe Gollum, det var å gå gjennom det skjulte kjøleskapet Narnia. Og inne i kjøleskapet Narnia var vulkanen Frode. Hei, sa vulkanen Frode. Du, har du noen problemer hvis vi liksom bare kaster en sånn trollstav inni deg liksom? Er det noen problemer, eller går det fint? Sa de da. Nei, det går fint. Jeg liker pinner. Jeg liker lange ting inni meg. Og det var de folka de kasta Gollum inn i vulkanen. Og det var det. Skulle man tro, men rett før de kasta. Nei, jeg gir ikke mer. Det var det som skjedde. Hvor er de engelske videoene dine? Ok, så for en stund siden, sånn 3-4 måneder siden kanskje, så sa jeg at jeg skulle begynne å lage litt mer engelske videoer, men samtidig som jeg lager norske videoer. Men det har liksom aldri blitt noe av. Men dette er sånn jeg tenkte å gjøre det. Etter hvert, en dag etter nyttår, i hvert fall i løpet av starten av neste år, så kommer alle videoer på denne kanalen til å være på engelsk. Og jeg vet at det er mange som går til å si bare, nei, ikke gjør det, ikke vær sånn, og jeg liker du, slutt da. Og det er forståelig, men jeg kommer til å forklare dypere hvorfor jeg gjør som jeg gjør.
og hvordan jeg kommer til å gjøre det. Når jeg begynner å lage engelske videoer, så skal jeg og en annen norsk YouTuber som han lager engelske videoer, EMH, han lager sånn type videoer som jeg har lyst til å lene meg litt mer til da. Så vi to kommer i hvert fall til å collabe i fremtiden når jeg begynner med engelske videoer, så det ser jeg veldig frem til. Vi har litt snakket litt sammen på Twitter og masse sånt, så det blir bra. Skal vi dubbe noen norske jente-youtubere? Hei alle sammen, jeg heter Ellen Ebola. Hei alle sammen, jeg heter Pia Ted, og jeg er en av de veldig, veldig få norske youtuberne som faktisk lager bra videoer. Hei alle sammen, jeg heter Herman Dahl, og jeg er jente. Da spør jeg for 50 gang, hva synes du om klassen din på videregående? Den er kjempebra, Remi. Hva favoritt bandet ditt at the moment? Enten The Strokes eller Beach Fossils. Beach Fossils. Beach. Beach Fossils. Fossils? Fossils? Fossils. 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 Beach. Fossils. Si til Emma at vi har henne tilbake. Hallo? Hei, Emma. Hei, Markus. Hei. Jeg vil bare ringe og si at jeg savner deg. Jeg vil ha deg tilbake. Jeg sitter på rommet mitt. Hvem er du med? Jeg er alene. Du, Emma, jeg bare kødder. Jeg filmer pisspreik. Åja? Nå forventer jeg, Nina, forventer jeg en skikkelig reaksjon, men så bare... Åja, gå på Skype, du! Kan du bare late som et eller annet og bare... Nei, Markus, det funker eller noe? Ok, jeg får på nytt da. Ok, greit. Emma, jeg savner. Kan du... Kom igjen da. Jeg har fått så utrolig mange kommentarer som spør om hva musikken i slutten av hver eneste videoen min heter. Og navnet og linken til den sangen er i beskrivelsen, så slutt å spørre om det der i beskrivelsen, bare PUSH! Dub the Simpsons! Hei alle sammen, jeg heter Marsh, og velkommen til Simon. Hei alle sammen, jeg heter Hombrero, og velkommen til The Simons. Hei alle sammen, jeg heter Bare tar en tur ut i skogen. Jeg har ikke drept noen, jeg skal ikke grave ned et lik eller noe sånt. Nei, jeg skal bare trekke litt frisk luft. Skaffe meg en... få litt luft. Hei alle sammen, jeg heter Lisa Beth, og velkommen til The Somebody Once Told Me The World. Hei alle sammen, jeg heter Maggie Iselia, og du ser på The Sinnssyke. Du er så morsom lenger, Håvard. Og tulle med selvmord og kreft, det er seriøse temaer som ikke bør tulle. Si til kattene dine hvor mye du elsker dem, Mumphy og Berlioth. Jeg elsker dere. Jeg elsker dere så sykt mye. Jeg... au! Skal jeg vise hvor mye jeg elsker dere? Så mye! Dette her er kremen av YouTube-karrieren min. Neste spørsmål, eller hva, Berlioz? Av 80-tallet ringte de, vil ha språket sitt tilbake. Språkrådet ringte, de lurer på om du hadde dysleksi. Det var... er det slemt? Jeg føler at det var slemt, sorry. Det er ikke noe galt å ha dysleksi, det er kjempebra hvis du har dysleksi. Egentlig ikke, men bruk yndlingssangen din som bakgrunnsmusikk. Hvor mye tjener du på YouTube? På YouTube i måneden så tjener jeg cirka rundt. Hva liker du minst med jenter? Det jeg liker minst med jenter er at de kan stemme. En gitar er bedre enn meg, fordi jeg klarer ikke å stemme i gitar så bra. Det blir bare surt hele tiden. Men tusen takk for at dere så på denne pisspreik-episoden. Jeg håper dere likte den. Og tusen takk for at dere så på. Så snakkes vi på mandag. Can I be anybody that I wanna be?